Hun fikk endelig bæsja i dag, da. Ja, med en gang jeg tok av bleia, selvfølgelig. Da lå han der, vet du. Tissa! Tissa de mamma midt i ansiktet. Ja, de trenerne de sier at du er den flinkeste babysvømmeren de noen gang har hatt der. Åh, de lukter godt. Når vi spiller Craig David, da danser du i vogna. Men hun elsker bare. Men hva synes dere om at Kiwi har fjernet momsen på frukt og grønnsaker? Sånn at det skal bli billigere å spise sunt. Det er Agnes som elsker kokte brokkoli.